sikker. Så må vi en kortbanemester. Bane 4, Ida Sandina Spjelta. Spiller vi hjelper når det blir til 8.20. Litt svømme fort, Jørgen. På vei så under den har du svømme så gode øvelser. Men hun svømte altså her med 1.13 på 100 bryst langbane. Kristine, som egen fornøyende presentativ og foran Susanne Bjørnsen. Susanne har litt av helhete knekkeverdier, som er styrt fort på det korte og mellom distansekron. Det er bare en del serien som er på mellom distans, men har det er en i alle fall kort, og også svømmer veldig fort. Susanne, det gjør altså en del av hele skrivene. Og 45, 6 og 46, 2 på en og 7, Ingrid og Ida. Samtidig var det avstand som sitter tilbake på. Kan hun svømme 54 bedre de fleste, Susanne. Det er først og fremst noe å gjøre på med til en finale her. Det ser så lett ut når Ingrid Husvild mot